Uansett hva du skal vaske, så har vi utstyret og midlene som du trenger. For eksempel hvis du skal vaske vinduer, så har vi bøtte. Og vi har dette flotte vindusettet med forvasker og nal som du kan sette på et forlengerskaft. Hvis du skal vaske vegger og tak, så har vi et veldig fint sett her. Med en mikrofibermopp og en veldig liten og søt mopeplate som beveger seg i alle mulige vinkler. Og så får du også med et veldig bra forlengerskaft på kjøpet. Ja, det er visst gulv her også, ja. Ja, ja. Takk for meg.